med. Jeg bruker denne til å gjøre lekser. Her på Lurskole så bruker vi nettbrett som verktøy. Her produserer vi tekster, vi tar bilder, elevene kan filme hverandre, de kan spille inn lyd, forklare, som også gjør at vi får en mye bredere og dypere forståelse, tror jeg, blant elevene. Mine erfaringer med bruk av det nettbrett i klasserommet er at vi får en mye større variert undervisning, og jeg har mye mer motiverte elever. Det er jo mye lettere å jobbe med nettbrett, synes jeg da. Det er mye enklere hvis vi skal finne informasjon. Og så er det mye lettere å finne leksene eller det du har gjort på et sted, fordi du slipper å lete i masse bøker. Nettbrett i skolen er et fantastisk supplement til bruk av blyant og bruk av boka. Nettbrett gjør at jeg som lærer kan variere arbeidsmetodene mye mer enn jeg kunne før, og jeg får tilpasset mye mer, og jeg får også gitt mye bedre tilbakemeldinger enn jeg kanskje gjorde før. Klasserommet er mer dynamisk nå enn det var før, fordi jeg bruker hele skolen som læringsarena. Vi kan jobbe med nettbrettet ute i gangen, vi kan sitte på gulvet, vi bruker alle flater vi har her på skolen. Og det gjør også at det fenger kanskje litt mer elevene. De blir motiverte, de blir engasjerte, og vi får et godt læringsutbytte, tror jeg. Det neste som skjer nå, det er at alle skolene i Lørenskog kommune skal få nettbrett. Det er kjempebra, fordi at da får de samme positive erfaringene som det vi her på Mentor har fått.